Sånn, da befinner jeg meg rett og slett i himmelen av fotballdrakter. Jeg er i Classic Football Shirts sin butikk i Deansgate. It's all about sort of offering people the opportunity to buy sort of rare old football shirts. Everything we sell is original, so you can find like any shirt you're looking for, maybe it's even a while, you should be able to find it from us. Har du vært litt for sen med julegaven i år, eller skal på fotballtur like før jul, så vil jeg absolutt anbefale å gå innom Classic Football Shirts sin butikk i Deansgate, som åpen helt fram til 23. desember. Her kan du finne gamle Manchester United-drakter, for eksempel. Du kan også finne drakter fra alle mulige tider, alle mulige lag, ja, når som helst egentlig. Så er det fotballdrakter du gjerne skulle hatt, men du ikke fikk tak i, så er Classic Football Shirts sin butikk i Deansgate stedet å sjekke ut. Yeah. There you go, mate. Cheers, thank you very much. Right, see ya, bye.